Hei igjen, og velkommen tilbake i Livet. Jeg heter fortsatt Jon Arne. Først og fremst vil jeg starte med å spørre om dere vet om en god frisør på Toten. Gjerne av den rimelige typen. Da kan du skrive om det i kommentarfeltet. Og gi meg en like da, da blir jeg kjempeglad. Det har vært mange som har spurt meg om hva med som var i denne pakka som jeg fikk fra Elefant sist. Det var 2 dager siden. Det ene var en mottaker, altså 2 pakker motorer, og så var den berømte tanga. Den tanga er utsatt for nå, så da får dere bare ta og vente neste gang. Når det gjelder denne mottakeren, så gikk det som helt forventet. Og jeg håper at denne filmen her vil illustrere det jeg opplevde ganske godt. Jeg bestilte en sånn TVS Micro Receiver V2, og da er det som var eska. Den her er da tom, det er ikke noe mer her oppi. Og så er det her med ledninger, og så kontakten, antenner og ledninger. Men selve mottakeren var ikke i pakka. Så det var litt sånn kjipt. Heldigvis så løste Elefant det elegant, og har allerede en ny mottaker på vei i posten, så det blir kjempebra. Så er det over til motorer, tenker jeg. Og der er X-Nova-motorer. Det er 2208 i størrelsen, Lightning V2. Jeg kjøpte på 1900 kV for å fly på 6S. Den tåler også 5S. I tillegg så er den 2500 kV og 2700 kV, og da vil sikkert 4S da. Men det går med 6S da også. Du må være veldig god ESR. I eska så er det veldig, det går jo bare rett på sak, så gjelder det som er det flotte og vakre her. Som du ser her. Man kan bare se det i fokus. Det er det, vet du. Fint. Det er 4 stykk i pakka. Og det er jo ikke så mye mer å si om og om igjen motorer, da. Jeg har jo fått inn veldig mange spørsmål angående motorer her. Så jeg tenker at vi bare tar og går rett på de spørsmålene jeg har fått, og så dere får svar på det med en gang. Ja, altså. Det blir litt vanskelig for meg å svare på, så jeg tror jeg må få tak i litt ekspertisehjelp fra datteren min. Lino! Kan du komme hit og hjelpe meg litt? 2 seconds later. Kan du komme hit litt? Ja, men hvor er bilbeltet? Her. Hva du synes om den? Synes den var fin eller stygg? Pen? Rar. Den var rar. Det ser ut som et beist. Ser ut som et beist? Ja. Ok. Det er veldig... til korset. Ja, men det er kult. Tusen takk for hjelpa. Takk. Ja, men da vet vi det. Den er rar og ser ut som et beist. Jeg vil si at den får dronen til å fly veldig raskt, så der er jeg fornøyd. Ja, jeg vil si at 2208 er større enn 2207. Ja, motoren er sterk nok til å få en kanin til å fly, og det er jo veldig betryggende å vite. Hva skal du si? Jeg er veldig fornøyd med motoren her. Det ser ut som at den kommer til å tåle mye. Jeg har ikke fått teste skikkelig en crash og sånn enda, men den dagen den vil komme garantert. Og da blir det spennende å se hvordan det her kommer til å gå, da. Så det blir bra. Det her får du kjøpt hos Elefant i Norge. Det koster vel 1250 kroner. Link til produktet finner du i kommentarfeltet, tror jeg. Se om du får til det.
Og som vanlig, takk for at du så på, og gjerne abonner og sånt. Det var superdupert. Jeg har liksom snart 150 abonnenter og bikket det, så det er knall. Takk, ha det!